Download, så gör det. Why? Ja, det verkar sönder. Okej, vad spelar vi då? Ja, det är det som är spörsmål. Vad spelar vi? Är det inte? Vi har en Blade Dancer. Tror du är det polsk? Nej, en Striker med Last Word, Thousand Yards. Och en Voidwalker med Last Word och Conspiracy Theory. Det här var ett väldigt rart setup. Har du rank? Ja, Eddie. Men alltså last word och 1000 yard, ja. Den är väldigt Men god och fast det shutter här. down super då. Jag kan då det var igen nu. Nu glömde jag det. Striker och Voidwalker. Striker och Voidwalker, Men det har inte så mycket att säga när du har Golden Gun, för det är inte så lätt. Den är faktiskt en super som du måste skjuta ner lite med sniper. eller vacancy. Bacon-sig. Vacancy. Engage and execute all targets. Okej, vad är planen? Ute. Ska vi På en ut? skuta. Ute och se vad som sker här ute i alla fall. Kommer ju lite bak där. De är uppe i Okej, trappan det på är här. vår sida. Ja, här är på den här sidan här och så bakom. Ja, jag tog honom. Det var en dubbel picker. Gains the lead. Jag tog honom. Han var inte en dubbel picker, men jag var bara för god till att inte ta honom. Okej, nu må vi ganga upp. Ta gangbang. Kom igen. Vi gör det. Nej, men han är... Nu blinkar han upp. Då kommer vi trippmine din. Hoppas han hoppar upp här. Sen kommer det trappa bakåt. Det är där de kan... Här med trappar, du då så la vi hand 7 att du är skadad. Nej, jag är så sykt skadad. Han kommer den. Oj, shit, kommer den bak oss. Och han där hade en väldigt solid. Jag ska vänta, inte risk. Varför har jag? Varför hade jag kniven min? Han är rätt här med mig. Han ressa. Okej, nu måste jag sticka. Så du måste bara ressa och rädda ja. Mig nu. Ja. Okej, kom bara ner här, ja. Jag hoppas de får lätt det där, för då kan jag snipe dig. Nej, de kommer... Ja, de kommer med bridge. Jag prövar med den ljubig granaten. Han står och hardscoper där uppe. Oj, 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 han stod där och hardscoper. Ja, det borde jag ha tagit. De kommer ner, bägge to. Bägge to är nere. Back, hvor er han nu egentligen? Han er veldig som sprang nu da. Jeg springer rundt og ser at det special er fri. Ja, greit. Men her da var det ingen special. 45 sekunder her. Jeg kommer opp over brua og møter den. Hvor er den nede på geien der? Ja, og han liker rett i trippene her også. Åh, throwing knife, åh, herre fred, hvor nice. Close det var. Jeg hadde flaks, jeg hadde flaks. En nærkamp på en ram. I den rennen, jeg ropte vel ikke? Jeg følger med her på... Ok, det er spørs her. Ja, han är väl på midbridge och på bak. Ja. Jag har nejda. Jag fick en bra kill. Nice. Andra är möjligt att han är här. Han är golvet. Jag är golvet. Jag träffar han bränd. Jag flankar dig. Nej, jag träffar mig. Nej, bägge ja. Dig. Jag träffar med Burning Knife. Jag liker Burning Knife lite bättre. Okej, konge är också, men du kan bruka först. Okej, då går jag bara ner här och så ser jag ifrån nu. Går, Jag går över den. Jag går... Det laggar helt sjukt! Jag lurer på om den...
Det lagger helt, helt sykt! Ølla? Helt sykt! Liksom ikke... Altså, det, Ellen, det tatt 5 sekunder. Jeg trodde jeg bomma. Hæ? Hvor, hallo? Hallo? Det er hakket, ja. Hva er det som skjer? Ok, nå er det min tur. Tut, tut. Tut, tut, si jo onkel spyr. Jeg traff han i hodet med den. Nei, det var teit igjen. Ok, han resse, han er duden sin. Jeg har bare kommet tilbake igjen. Det er et av to år. Vi er begge tilbake igjen der. Back up, så kommer jeg. Her er jeg med snipen. Ja, bra. Kommer på bruna. De er mid bridge. Nei, ok, latt. Det er han på mid bridge. Ja, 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 men det er helt annet. Han kommer der nå. Nice, ok, du kan bare reste meg. Jeg må gå på heavy en. Respawn, respawn, respawn. Ja. Jeg er back. Jeg tar den andre heavy en. Heavy ammo available. Ok, jeg har den ute. Jeg tar den nå. Jeg drepte en. Det der var sykt. Nei. Jeg måtte syk. What men fikk, har de heavy? Nei, de har ikke heavy, men jeg suicidet i en vegg for å drepe han, og så overlevde han som stod opp med meg. Og jeg døde. Det var latt, og han skal revenge. Du nekter å gå med på det. Kom igjen, jeg tok. Hvor er han siste? Bare plukk opp all spesj her. Nå popper jeg spesj her. Ja. Bare rom med brettet etter spesjen. Ja, vi gjør det. Du må være på han. Her er det noe. Ja, den er... Jeg går beach. Beach. Oi, er en rocket. Han er... Ok, de er begge to one-shot. Begge er one-shot her for meg. Oi, han er inne. Det er jo. Han andre. Å, han overlever. Begge to er tilbake her. Bra, bra, bra. Wow. Veldig bra. Hvor er han andre nå? Han er i trappa. Han er så sykt vik. Lol, hallo? Ok, jeg er super. Erlend, du vet i årtsen dine fra i sted, du er super. Ja, du har jo en. Det er jo aldri meg. Oi, lol. Ok, du kan supere de. Begge to er der. Ja, jeg supere de. Men jeg venter til du respawner. Ja, jeg respawner nå. Bare gå. Skal jeg ord? Skal jeg superbra? Du er mye bedre med å supere. Åh, det der var en syk... Jeg resser deg. Resser meg. Hvordan er du? Hvorfor, hva er det jeg burde gjøre med... Du må hoppe mye. Holde meg på avstand. Du må hoppe mye. Du må hoppe rundt. For den er jo helt presis i luften. Skjønner du? For da kan du ikke bli headshot og sånt. Det er nesten immun for dem. Jeg hopper så sykt med treper. Åh, jeg tappte en fight. Oi, jeg ble granata her. Det er vi begge ned. Ok, men nå må vi ikke... Nå hadde vi hatt en bra på. Nå må vi ikke choke. Nei, vi bruker det litt av og til. Vi får... Er de oppe i trappen? Åh, jeg hoppet for fort opp der. Uten å tenke over, nice. Han andre kommer mot deg, han kaster en nade. Han går tilbake mot resten. Jeg plukker opp special her, så vi får den. Det er mulig, det er special middel også. Ja, jeg tok denne special. Og så her er... Den her er ikke klar for nesten 2 minutter, så de har fått den. Nei, ok, nå spawner den på andre siden. Ja, han er her, på brua. Åh, oh, oh, selvfølgelig. Mhm. Han fikk resten også, Dager. Vi tar de oss igjen. Nja, men det er så lite tid igjen. Vi må bare spille lurt. Ja, ok, vi er på brua. Men den andre er en void. Ja, de er langt. Begge er langt unna super. Jeg tror kanskje det at han de har en... Jeg tror, ja, i så fall skal du bare super. Ja, jeg tror også, ok. Her går en mett min slagsla. Å nei, å nei, å nei. Bjørte, ser du det der?
Jeg ble skattergranater, og åh, jeg fikk den sykt kule. Åh, bra. Lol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 . Jeg gikk rett i superne med en... rett i en... altså, det her igjen. Hva det er Grasp of Malek driver å eie meg med Rex? Jeg kan ikke skjønne det, det er tull. Nei, Rex er... Rex er bak. Han er i midt der igjen. Han er helt bak der, begge to. Jeg er litt støkken, jeg kommer ikke helt inn, ja. Oh shit, oh shit. Ok, ja, nå er jeg bare helt... her er alt. Se ned på den. Ok, jeg går ned på beach. Ja, ok, jeg er her. Vi puller bare litt tilbake og prøver å snipe de... Vet du hvor de er egentlig? Ja, de var oppe på... Nei, jeg tror de kommer ut på Matt Beach. De kommer fra Matt. Ja, de kommer på Matt Beach. Nå er det super. Ok, bra. Oi, nå, nå blir jeg... ta den andre goddamn lightning naden igjen. Ok, respawn og så super. Ok, jeg er tilbake. Han ene er på andre siden nå. Ok, jeg er kanskje super helt ennå. Det er for vidt. Jeg kommer til å døde. Ja. Fader. Ok, nå er det veldig nær. Nå har jeg virkelig blitt så... Men jeg har Goldie. Jeg kan reste der, jeg kan reste der. Ja, det kommer en over nå. 5, 4, 3... Nei, du kan ikke reste meg heller. Ok, nå går jeg rundt. Der er 6, det er jo. Ja. Du er der. Ok, nå. Hvor er han siste? Bra. Han er ute. Åh, oh, han tog, jeg var så vik. Han er helt sykt jævnt, Erik. Følg med her. Nei, for han var ikke kanskje, det spiller vi heller doubles. Det kjenner ut veldig feil. Nei, det her er 2-2. Hvor er den? Jeg tar altså sykt hjelp. Og de er i midten nå, ja. De driver og jakter på meg. Ok. Jeg springer opp bak og prøver å... Ja, han facer meg. Ja, faen, jeg har body han, og han skal ut meg med graspen. Ok, jeg er litt støkk. Jeg prøver å bare stikke. Ja. Det er 20 sekunder, vi må bare spille smart. Ja, vi står her. Trekk deg tilbake. Ja. Nå må den pushe helt desperat, så bare... Jeg har ikke trippet meg, så... Ok. Ok, jeg tripper her. De har sannsynligvis en Nova-bomba. Ja, så ser jeg hvor de kommer da. Nå kommer... ja, jeg skjønte det. Ja, han er døde av dem. Bra. Ja. Ah, det der var... De holdt på å ta oss litt på slutten. Ja, du carrya der. Der var jeg... Jeg skjønner ikke hva som skjedde. Men jeg sjokka også litt på slutten. Jeg tar med alt og alle. Ah. Se, Bjørte. Se på det der. Se på deg. Jeg tror nesten alle idets min var på slutten. Og du fikk jo faktisk det beste i spillet nå. Yes! Bare du, Karlen, det er helt sykt. Jeg tror alle idetsen min...